God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er jeg tilbake med Bed Wars på min kanal. Og vi skal ikke spille på PvP Heroes eller gå med HD i videoen her. Vi skal nemlig ta og spille på Hypixel. De har kommet med en superartig Bed Wars game mode som jeg skal ta og prøve ut i dag. Så akkurat nå så er vi inne i lobbyen, sånn at det er Welcome to Hypixel Prototype lobbyen. Her skal vi tydeligvis være kjempeartig, og ditten og datten og hele pakka. Så det tror jeg kan bli kjempeartig. Vi skal ta og spille Bed Wars. Den er på max hype, så det er kjempeartig. For det er sånn hype meter, hvor liksom du har forskjellige game modes, så kan du hype det opp da. Og Bed Wars er på max hype, så det er dritstillig. Vi skal ta og joine en Bed Wars solo. Spiller ikke rolle hvilken map, for jeg har ikke spilt det her så veldig masse. Jeg bare kan det sånn noen grunn. Men jeg tror det kan bli kjempeartig, for det her er helt nytt. Ok, vent litt, Ronje. Før jeg starter denne videoen her nå, så ønsker jeg å spørre dere. Dere må være med, for at jeg begynner å bli veldig usikker på hva jeg skal ta og legge ut på kanalen min. Ønsker dere mer Bed Wars? Ønsker dere mer Sky Wars? Ønsker dere mer Minecraft Survival? Ønsker dere mer andre spill? Ønsker dere at jeg skal vlogge hva jeg gjør hver dag? Ønsker dere at jeg skal stille produkter og teste dem? Ønsker dere at jeg skal få produkter og teste dem? Ønsker dere challenges? Hva er det egentlig dere ønsker å se på min kanal? Ta gjerne og kommentere det i kommentarfeltet, så hjelper dere meg ekstremt masse. Og husk å legge en tommel opp på meg, så blir jeg super glad. Ok, kos deg mye nå, kompis. Ok, så vi skal ta en liten utfordring, tenkte jeg. Og det er å surround den her, eller omring den her, med masse obsidian. Men først og fremst så må jeg vel sikkert forklare litt på hva egentlig som er forskjellen fra vanlig Bed Wars og Hypixel Bed Wars. Og her har du Iron Ingot, du har Gold Ingot, du har en item shop hvor du kan kjøpe så veldig masse items, litt noe der. Og så har du en oppgraderingsbutikk hvor du da må bruke diamanter for å oppgradere. Og så har du også selvfølgelig en annen shop hvor du da kan få tak i ting da. Så det som skjer her, det er at du har Tier 1, og det er da diamanter. Det kan du bruke da for å oppgradere. Og så har du i midten, så har du emeralds, og du trenger for eksempel emeralds for å da kunne kjøpe obsidian, for eksempel. En ting som er veldig bra med gamen her også, er at alle sammen har det samme armor. Du kan ikke kjøpe noe sånn utrolig mye bedre. Da må du kjøpe, da egentlig så er det skoen som du kan oppgradere. Men ellers så er det basically det samme. Så jeg skal ta og kjøpe meg masse ull her nå, med starten her nå, for å komme meg til midten. Jeg tror kanskje også jeg trenger litt mat, men det har vi ikke, så da trenger jeg heller ikke mat. Se her da, det er ikke så ekstremt flink helt ennå. Så det er kjempebra. Rød der begynner å bygge seg til midten, det samme gjør pink, og vi skal heller ikke dø i første gang heller. Jeg skal spare opp til vi har rundt, skal vi se her nå, 8 gull, tenker jeg. Da får vi en iron sverd, og det er kjempebra. Men jeg har veldig lyst til å komme over til den her Tier 1, som er diamanten. Den her har jeg kjempelyst til å komme over til. For jeg tenker at diamanter, for å oppgradere oppgradere spillet her, eller oppgradere hvordan effekten skjer på meg da, hvordan spillet mitt kommer til å gå, det tror jeg kan bli mye bedre hvis jeg bare oppgradere. For eksempel, vi kan jo Iron Forge, Maniac Miner, og jeg bruker som regel å ta egentlig den her. Da får jeg protection 1 på alle armorene. For hele her blir protection 1, som også er kjempebra. Og det kan du da oppgradere enda mer da. Det er litt sånn uvant for meg allerede nå, og helt på å spille her, fordi at jeg er jo så vant med den gamle, eller den som egentlig er, men det er jo ikke akkurat den her. Skal vi se, han der kommer sikkert å komme over til meg, så da må jeg ta spring tilbake, så skal jeg ta oppgradere armoren mitt. Så for altså iron sverd, det er jo kjempebra. Skal vi se, ligger det en iron her nå, så tror jeg er veldig glad. Det gjorde det. Altså iron, jeg mener gull, men derfor da får jeg iron sverd, og det er kjempebra også, for da kan jeg ta oppgradere den her. Det trenger jeg to faktisk på. Ok, tulla. Jeg trodde det var en, men det var det ikke. Men det er kjempebra. Vi har fått en veldig, veldig god start. Nå må jeg vente i 20 sekunder igjen til kjem. Nei, det gjør det ikke. Her har vi to sikker. Kjempebra, da kan jeg ta oppgradere. Og jeg må faktisk ta og dekke senga. Det må jeg absolutt gjøre før jeg springer. Det er noe som jeg må virkelig gjøre, noe som jeg spiller på solo. Når jeg ikke har lagkamerater, så kan jeg gjøre det for meg. For det er jo så for jeg er jo så lat på det der. Sånn. Men da skal jeg bare ta enkelt rett og bare cover igjen. Veldig basic, ikke sånn super avansert-ish. Vi har ikke noe øks en sånn, så hvis du bruker tre her, så går det kjempefort. Det går sikkert litt fort hvis jeg bruker den her også. Ja, ok, det går ikke så veldig fort, men det går helt middels greit ok, liksom. Oppgraderer den der, kjempebra. Da har protection 1 på absolutt alt av armor og hele pakka der. Og nå skal jeg komme over til Pink og ta Hannes seng ut, for han får ikke
ikke lov til å utfordre meg eller noe sånt. Ikke det hele tatt. Jeg liker også at jeg faktisk har egne farger det her også. Så han skjer ikke det, vet du. Han skjer ikke heller. Så tar han bare ut. Sånn. Skal du komme? Det skal du gjøre. Nå så jeg også at en fyr var over til passen min. Nei, var ikke jeg. Kanskje. Nei, jeg tror ikke det. Jeg så i alle fall en fyr som skulle over i denne plass. Men det kan være at det ikke var til passen min. Tror jeg ikke. Jeg ble litt usikker der. For jeg har alle spilt mappa her, og jeg er superspinn på å se hva som er på toppen her. Og der har vi i alle fall emeralds. Kjempebra. Det var fire sånne spawning pits, skulle du si. Og her har vi to stykker. Kjempebra. Nei, en spiller. Det er ikke en spiller. Å, herregud, jeg var større der. Jeg trodde det var en spiller. Jeg var nesten sikker på at det var en spiller også. Men det var det ikke. Å, nå får jeg så mye emeralds. Kjempebra. Det her er så mektig, og det er så bra. Det er så bra. Å, nei. Han der så jeg. Han der så jeg. Absolutt, han kjente å gå over. Nei, han datt ut. Ok, kjempebra. Da er jeg så veldig så trusig likevel, da. Eller da... Nei, der er vi en rød. Har ikke vi det? Det er en rød der. Nei, det var senga mi. Fy flate, Diego Melbrut. Jeg blir lurt av mine egne ting. Dette er ikke bra, helt tatt. Jeg er så gira på å samle inn alt det her emeraldsene, hele pakka. Jeg får ikke det med meg, liksom. Ok, men nå skal jeg tilbake i alle fall. Er det noe bedre jeg kan kjøpe? Jeg kan kjøpe den der diamantsverd. Åh! Der kom jeg, vet du. Der kom jeg. Jeg skal ikke dø. Ja, vi tok igjen. Åh, det var så nærme. Det der var så nærme. Åh, fy flate. Jeg var sikker på jeg kom til å dø der. Men vi må blokke senga. Fire obsidian. Ha ikke. Ikke mer. Få ikke mer obsidian for det. Tuller du med meg? Ok, hva er det egentlig lurt for meg å gjøre da? Hvis jeg har bare fire obsidian. Det er jo ingenting i det hele tatt. Ok. 1, 2, 3, 4. Ok. God start. Det er grei. A few moments later. Kan du bare hoppe over, eller vil du ikke gjøre det? Skal jeg prøve å ta deg ut? Du har protection, har ikke du det? Jeg skal få ta en veldig, veldig fin crits på deg. I hvert fall hvis du prøver. Åh, der da. Da vet jeg i hvert fall han kom. Ja da, vi tok den ut. Kjempebra. Det var litt annet ekkelt for meg å prøve å ta den ut der. Men vi fikk den ut. Veldig, veldig bra nå. Hvor mange er det som er igjen egentlig? Det er en god del igjen. Jeg vet ikke om det er spectators som er inne her også. Men det aner jeg ikke. Jeg håper virkelig ikke det. For det er veldig ekkelt å se det sånn der. Kanskje spillet som ikke er igjen. Men vi må ta overprotectet bedre. Vi kan også få tak i bue her nå. 24 gull for det. På hver en bø, og så har vi en god del piler. Så hvis vi klarer å komme oss over til pink passe her nå. Over til, hvorfor sier jeg egentlig ting på engelsk egentlig? Jeg skjønner egentlig ikke hvorfor jeg sier ting på engelsk, i det hele tatt. Men der er masse diamanter, så bra. Så skal jeg ta alt det som, hva heter det? Rosa heter det på norsk, vet du. Rosa heter det. Der vet du, han har masse rosa til meg. Der kan jeg også bruke hans. Kjempeartig. Kan jeg ta hans ull også og bruke det mitt, så jeg vet at liksom, du, det her er ikke rosa, det her er mitt. Ok, oppgradering. Jeg skal ha power et eller annet kalva, men hva koster en her? It's a trap. Ok, men det er jo ganske bra. Da har jeg egentlig fått gear up ganske fint også. Jeg kan kjøpe den der, og så kan jeg kjøpe noen arrows. Da får jeg det, og nå blir jeg så kraftig, og jeg blir så powerful og hele pakka. Men skal vi se, hvor mange emeralds er det her nå? Den ser ut som den nettopp noen som har tatt, og det er ikke så veldig lovende i alle fall for min del. Jeg tror det tar veldig lang tid for meg å ødelegge obsidian hvis folk har det. Så rød har senga si, gul har senga si, lyseblå og grå har senga si. Ok, hvem er det egentlig som er min største trussel her egentlig? Det er egentlig det som er trusselen mitt. Nå har jeg 9 emeralds. Det er nok til å kjøpe meg i hvert fall 8 obsidian, og da kan jeg dekke senga mi noenlunde veldig, veldig greit. Så jeg springer bare tilbake her nå og kjøper masse obsidian. Nei, vi må få tak i masse obsidian på samme måte. Det har vært så utrolig fett. Vi har fått tak i supermasse. Det har vært så OP, da. Det har vært så fryktelig OP. Kan jeg ødelegge bakken? Det kan jeg heller ikke. Ok, det vet jeg at jeg ikke er med. Oi! Der, hva i alle dager var det der for noe? Åh, han har bra armor, vet du. Han har bra armor. Nei, jeg døver tulle, du! Han har hatt så OP ting. Åh, han tok senga mi. Nei! Men jeg respawnet. Men jeg klarer ikke dere der. I det hele tatt. Nei, tuller du meg. Døva på dere der. Jeg var så nærme. Jeg vet ikke hva han dreier på meg heller. Men jeg var så nærme til å åkne ut. Han var så oppgradert. Han var så OP. Han fikk masse emeralds. Jeg fikk ikke tak i det. Åh, det var så nærme. Det var så fryktelig nærme. Åh, fy flate. Det der var så nærme. Åh, men i alle fall. Jeg synes gameen her var kjempeartig. Det var utrolig artig å spille Bedwars på Hypixel. Hva synes egentlig du? Ta gjerne og legge den i noen kommentarer i kommentarfeltet om du ønsker å se mer av det her. Jeg synes i alle fall det var kjempeartig å spille. Jeg har utrolig lyst til å spille mye mer og få med mange YouTuberer på det her. Og da tror jeg kan bare bli
nydelig. Da tror jeg kan bare, det her blir beste game-moden hittil her altså. For jeg begynner å bli litt smålig av vanlige bedrås. Det må jeg virkelig tørre innrømme å si. Så hvis du liker videoen, så gjerne å legge en like, gjerne å kommentere og gjerne å abonnere på kanalen min. Hvis du ikke har gjort det, gjerne hjem til på Snapchat, følg meg på Instagram og på Facebook-siden min. Du finner linka i beskrivelsen, så gjør det litt rettere for deg. Oi, unnskyld, da kom deg dit. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, snakkes vi over i morgen med en ny video, ok? Ha det bra!